God dag og velkommen til leksjon 1 i Odd Walters gitarkurs. Det vi skal ta for oss på denne lille snutten, det er de ulike delene på en gitar som du trenger å vite hva heter for å lære å spille. Her er min kassegitar. Her er da kroppen. Den har kasse og hul, og det er derfor det blir stor lyd når den drar over strengene. Her har vi det som kalles resonanshull. Og så har vi strenger, og vi har en strengestol, og vi har en hals. Og den halsen går helt opp til hodet på gitaren. På engelsk heter det headstock. Her er også en strengestol. I tillegg til at vi har strengene, så har vi områder på halsen som er delt inn av metallbånd som går på tvers. Men når vi sier bånd, så refererer vi ofte til mellomrommene mellom delbåndene. Så hvis vi skal sette pekefingeren på en streng i første bånd, så er det her. Andre bånd er her. Tredje bånd er her. Fjerde bånd er her, og så videre. Femte bånd. Så vi refererer til bånd om to ting. Det ene er de metallbitene her som deler opp halsen i smalere og smalere biter, og lenger opp til kjern. Men det er også mellomrommene her. Så når jeg sier sett fingeren i andre bånd, så er det her, det andre mellomrommet mellom metallbåndene. Strengene har navn. De representerer forskjellige toner. De heter E fra tjukkest til tynnest. E, A, D, G, H og E igjen. De der er samme tonen, bare to oktaver fra hverandre. E, A, D, G, H, E. Nå er det vanskelig å huske som en bokstavrekke, men det finnes to ordrekker å bruke for å huske dem. Den snille varianten er en annen dag gikk han ensom. Den litt frekke varianten er en alkis drakk gammel heimbrent ensom. Du får velge selv hvilken du synes er best. Men E, A, D, G, H, E. Og det er alt du skal lære i denne leksjonen.